grunn på hvor det finnes så mange melkesorter egentlig. Det bare for en god samme mjölk kan det vise mye ulike melkesorter. Det skulle ikke vite. Så jeg selv det forferdelig, ulike kommer fra samme ko, kan jeg gå til det. Det kan man ikke riktig vel. Det var det sånn. Samme melk kan bli omgjort til 15-20 ulike melkesorter. Du faen, hadde jeg vitt inn noe da. Det kan vi ikke ha. Det måtte vi få gjort noe med. Det skandalen egentlig.